Indiaita! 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 हाँ जी Nordahl Grieg en kjent norsk forfatter. Han skrev følgende: «Kanskje du spør I angst, udekket, åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva mitt våpen? Her ditt vern mot vold. Her ditt sverd. Troet på livet vårt, menneskets sverd. Trykke på disse ordene en gang til. Her ditt vern mot vold. Her ditt sverd. Troet på livet vårt, menneskets sverd. Kashmirerne har blitt fratatt de helt grunnleggende menneskerettighetene. Det vår plikt som medmennesker å stå opp for menneskeverdet deres. Neste appellant ut samfunnsdebattant Mohammed Abdi. Ja. Jeg har kommet opp. Dere bryr dere om et folk som har blitt utsatt for grov urett I over 70 år. Dere står skulder til skulder med folk I Kashmir I denne svært tunge tid for dem. I en tid der stadig flere tenker på seg selv og stille. Står det respekt av at dere har tatt denne tid for å komme inn hit I dag, for å vise solidaritet med lidende I Kashmir. Tusen takk til alle fremmede I dag. Det gir håp, og man ser en stor forsamling foran seg som knytter om for Kashmir. Hører om at dere bryr dere. Dere bryr dere om et folk som har blitt utsatt for grov urett I over 70 år. Dere står skulder til skulder med folk I Kashmir I denne svært tunge tid for dem. I en tid der stadig flere tenker på seg selv og stille, står det respekt av at dere har tatt denne tid for å komme inn hit I dag, for å vise solidaritet med lidende I Kashmir. Tusen takk til alle fremmede I dag. Det gir håp, og man ser en stor forsamling foran seg som knytter om for Kashmir. Krever vi at indiske myndigheter stopper sine overgrep I Kashmir? Ja! Skal Norge reagere overfor India og deres myndigheter? Ja! En gang til! Ja! Så bra. Da ønsker jeg bare
Arbeiderpartiet kommer opp og deler sine tanker med oss. Thank you.